der er starten gått. Og det er Philip Olavsen etter en god samme. Sofus Ekeberg. Og det er side om side. Det er Theodor Carlsen og Lukas Johansen på de plassene rett bak der. Her er det trangt, og her blir det kjøring i svingen. Og her byttes det plasset. Det her er gutta som ikke har tenkt å gi seg. Og det er Theodor Carlsen som tok ned på Ina og presset seg opp på brand. Og det liker ikke hverken Philip eller Sofus. Kan de gjøre noe på vei inn? Men Theodor Carlsen i 3-5 etter en trekkes i første kringen der. Klarer han å holde rett inn, eller kommer Philip Olavsen fort med på sluttet? Det blir Theodor Carlsen, det blir Theodor Carlsen som tar den førsteplassen.